Da våre hemmelige tjenester nylig la frem sine trusselvurderinger, var en av de større bekymringene forsøk på å påvirke stortingsvalget i september. Dette var en bekymring som også var påvirket av dataangrepet mot Stortinget i fjor høst. I en artikkel i Dagens Næringsliv bekrefter oberstløytnant Geir Hågen Karlsen ved Forsvarets høgskole at han anser det for en risiko at fremmede makter vil kunne ønske å påvirke stortingsvalget til høsten. Ifølge trusselvurderingene til E-tjenesten og PST så kan vi ikke utelukke fremmede makters påvirkning av stortingsvalget til høsten. Selv om sannsynligheten kanskje er liten, så er det også den viktigste politiske og demokratiske prosess vi har. Og det vil være helt uakseptabelt hvis det skulle skje. Geir Hågen Karlsen er en av landets fremste eksperter nettopp på påvirkningsoperasjoner. Basert på tidligere erfaringer så vil typisk valgpåvirkning dreie seg om først og fremst øke polarisering og konfliktnivå i samfunnet. Vi har sett på andre saker i forbindelse med valget i 2019 hvor en trussel kunne være å øke sentrum-periferi-konflikt. En annen trussel kunne være å påvirke forhold som var av Russlands interesse, særlig i forhold til forsvar, sikkerhet, alliert tilstedeværelse, etterretningsvirksomhet og lignende. Fremmede makter påvirker jo alltid i forhold til sine interesser. Hvis vi ser i forhold til Russland, så er jo det særlig i forhold til Vesten og en splitt og hersk tilnærming. Men de andre saker som er viktige for de i forhold til Norge, for eksempel olje- og gasseksport, hvor vi konkurrerer med de, det er aktivitet i nordområdene, Svalbard, det er kanskje de viktigste områdene. I høst så eksponerte regjeringen veldig tydelig det russiske dataangrepet på Stortinget, og jeg er helt sikker på at hvis noen skulle prøve seg på selve valget, som er vår viktigste demokratiske prosess, så kommer vi umiddelbart til også å eksponere det.